Ja. Du Norges beste økonomistudent? NHH, BI, HiOA og universitetene da. Caseoppgave levert av BDO til de som kommer helt i runde to. Ok, det er NM i økonomi nå. Jeg har hørt at finalen i Oslo, og det kommer sykt mange i dress fra Danske Bank. Kjør da, NM! Ekona. Bedduck. NM. Ekko, ekko, ekonananana. Jeg sa Ekona. Kjør da! Inntil tre studenter per lag. Sjukt mange premier. Tar du utfordringen? NM, NM i økonomi. Altså, de som vant i fjor fikk helside i Dagens Næringsliv og Aksjefond. Hvor kekt er det?